Ja, kvinner som kjemper for at partner skal få være med på fødsel under pandemien hetses i sosiale medier. Og her kan du se noen av kommentarene som gravide Esin kom over da hun sjekket kommentarfeltet. Klarer dere ikke å presse ut drittungen alene, så burde dere kanskje ikke ha barn, lyder en av disse. Dette skal vi snakke mer om. Esin Tollefsen er med oss. Det samme er Pernille Gunnes, som er sosiale medieransvarlig i TV2-nyhetene. Velkommen til deg. Og også Hans Petter Nygaard Hansen, som er ekspert på sosiale medier. Velkommen til deg også. Ja, begynner med deg, Esin. Hvordan kom du over denne kommentaren? Nei, jeg satt vel egentlig bare og leste litt for å følge med på hvordan retningslinjene var blitt, og hva folk mente om de retningslinjene som nå var. Og la veldig fort merke til at det var veldig mye hets i kommentarfeltet. Og mye hetsing, og hvem er disse menneskene som skriver noe sånt som dette? Det er faktisk for det meste Olga på 80 pluss. Veldig mye eldre kvinner som ikke ser verdien i å ha med seg partner på fødsel, og ikke skjønner hvorfor dagens kvinner ønsker å ha med seg partner på fødsel. Men hvordan reagerte du personlig da du leste denne og andre kommentarer? Jeg ble jo så irritert at jeg måtte jo bare skrive et innlegg på Facebook. Og håpte at folk kunne få med seg det og forstå på en måte, mitt synspunkt som gravid, og hvorfor det som jeg for gravid er viktig å ha med meg mannen min på fødsel. Gikk det inn på deg, dette? Ja, absolutt. Veldig. Det er veldig irriterende og det er veldig frustrerende at folk ikke ser vår side av saken. Og veldig mange tror at dette handler om at vi som kvinner ikke har lyst til å føde alene. Men for min del så handler det egentlig om ikke frarøve mannen min et av de mest spesielle øyeblikkene i livet hans. Og det å ha med mannen når man skal føde, det er jo det som er det vanlige, og det har det vært i flere årtier her i landet, så det er jo egentlig litt rart at reaksjonene blir så sterke som de gjør. Har du fått mange sympatierklæringer etter dette? Ja, men ikke fra den samme, altså de samme folka, holdt jeg på å si. Jeg har fått mye støtte fra andre gravide og andre som er fra samme generasjon som meg. Men det er fortsatt ekstremt mye hets i kommentarfeltet, og for å være ærlig så ser det ikke ut som det innlegget har hjulpet noe spesielt. Du må også spørre deg, reagerer du på at slike kommentarer får lov til å ligge der på nettet? At ikke de som skriver sånt rett og slett blir utestengt? Ja, det må jo si altså at noen medier er veldig mye flinkere enn andre på å rydde opp i kommentarfelt. Så ja, absolutt. Det er noen medier som burde ta seg noen gode runder i kommentarfeltet og luke vekk ugras. Da sier vi takk til deg, Esin Tollefsen. Pernille Gunnes, som er Zoom, eller sosiale medieransvarlig her i TV2-nyhetene. Du hører hva som blir sagt her. Gjør man gode nok ryddejobber? Ja, det er jo utfordrende jobb, da. For det er jo vanskelig å vite hvor grensen går ofte. Man har jo lov til å si meningene sine. Men det å kunne si hyggelige ting, eller måten man legger frem på, noen ganger gir det grunnlag for å utestenge, og det jobber jo vi i nyhetene, TV2-nyhetene med å gjøre. Men det er en god grense, vanskelig å vite hvor den grensa går, rett og slett. Hans Petter Nygaard Hansen, det er jo drøye ting, og det er ufint, og det er alt mulig det verste du kan tenke deg, det som blir lagt ut. Hvem er disse menneskene egentlig? Ja, vi hørte jo fra Esin at det her var snakk om litt eldre kvinner, men sånn jevnt over så viser de fleste undersøkelser opp gjennom årene, nå nylig også fra Institutt for samfunnsforskning, at de fleste trollene, de er liksom på min alder og oppover, og gjerne da med litt mindre utdannelse. Det er jo mange som har denne livets harde skole, blant annet. Og det som var morsomt, eller morsomt er feil ord å si, det som var litt spesielt med den siste undersøkelsen, det er at trollene ofte opplever å bli trollet selv, og ser seg selv selvsagt ikke som troll.
Og som du også påpeker, det her med hvilke grenser skal man sette. En ting er jo ytringsfriheten, og i den grad du bryter den, den er jo ofte litt misforstått også, men i den grad dere begynner å fjerne kommentarer fra mennesker, så kommer jo dere selvfølgelig også til å få et hav av hatefulle kommentarer på toppen av det hele. Derfor har jeg sagt egentlig for mange år siden også, at enkelte medier kan jo vurdere å bare legge ned kommentarfeltet. For i Esins tilfelle, og i veldig mange andre tilfeller når folk troller, så er de jo ikke ute etter en sunn, fornuftig, rasjonell diskusjon. De vil bare få ut sine synspunkter, og så koser de seg over å liksom ødelegge dagen for den de måtte gjelde. Ja, så er det vel sånn som at før i tiden så kunne noen stå og kaste dritt, rett og slett, men da fikk de ikke det store publikummet som de kan få på sosiale medier. Riktig, og det her er jo da Facebook også utrolig glad i, for det skaper jo selvfølgelig da en mye større eksponering av de respektive postene, og jeg må jo bare si med en gang at de aller fleste troller ikke. Det er bare at trollene er såpass sterke i sin egen tro på det samfunnsoppdraget de har, at det skremmer bortimot 80-90% av oss andre til å orke å kommentere. Du, hvilke saker, hvis noen er det som skaper bråk? Det har jo endret seg litt etter at pandemien kom. Det er jo ofte de harde nyhetene og klima og politikk, miljøsaker, som ofte skaper en debatt, innvandring, den type ting. Men i det siste så har hetsen mot unge, spesielt studenter, russ og gravide nå. Ja, for der har du nettopp skrevet en kommentar, tatt utgangspunkt i din egen virkelighet. Mm. Hjemmekontor, mange utfordringer, sitter på 50 kvadratmeter, og samboer, litt sånn kjip hverdag over lang tid, og det må det vel være lov å kunne si at sånn føler jeg det? Ja, og jeg tenker jo at når disse, jeg vil jo anse meg selv som ung, når vi unge først uttaler oss på Facebook eller i media, så hjelper det ikke at vi møtes av en sverm med eldre voksne mennesker, som også har da vært forbildene våre, angriper oss på at vi har sliter med mental helse, har det tungt i denne pandemien, da, sånn som alle andre. Esin, du hører hva som blir sagt her i studio. En ting er at det blir stilt spørsmål mot deg med hvorfor ikke bare stenge ned en del av disse kommentarfeltene, for da ville man unngått en del av det som kommer i kjølvannet av skiten, rett og slett. Ja, det hadde jo vært aktuelt, men det er jo som de sier at folk må jo få lov til å ytre sin mening. Men jeg mener at vi er inne på en veldig hårfin grense her over hva som er kritikk og hva som er drittslenging. Faktisk, så ja. Ja, og det er vel bare å drømme om å få en hver varsomplakat i sosiale medier, slik som vi har i andre medier, at det er faktisk noen kontrollinstanser, det er noen regler for hvordan vi skal holde på. Ja, altså, det er jo mange som føler et sterkt behov for å, som Esin er inne på, føler et sterkt behov for å si hva de mener. Sosiale medier er også skrudd sammen til å trigge følelsene våre. Og det er klart, når følelsene får lov til å styre, så forsvinner rasjonalet. Så det kunne jo for eksempel vært fristende å be folk om å kanskje tenke seg om 10 sekunder da, før de trykker på enter-knappen, eller kanskje ikke det var til og med mulig å legge ut kommentaren før man hadde tenkt seg litt om. Mm. Det er jo det ene, og det andre er jo selvfølgelig at Facebook kunne også ha undertrykket en del av hatefulle kommentarene som kommer. Nå har jo de på sin side ansatt 30 000 mennesker i løpet av de siste 2 årene for å moderere og bidra til modereringen. Og så har det dere som da må ansette folk til å moderere andre voksne som ikke kan moderere seg selv. Det er jo et enormt paradoks. Og i Esin sitt tilfelle så hjelper det dessverre ikke å liksom komme med motargumenter og prøve å forsvare seg. Da gir du bare mer ild på bålet, rett og slett også. Esin Tollefsen, jeg avbrøt deg litt grann, men det var ikke meningen, men det er sånn som skjer når vi jobber på denne måten her med link og så videre. Du skulle til å si noe om dette med stenge kommentarfelt. Ja, det går helt fint at du avbryter. Det jeg skulle si er at jeg tror ikke at å stenge kommentarfelt absolutt vil være nødvendig, fordi at jeg er veldig for at folk skal få lov til å si det de mener og det de tenker. Akkurat i den situasjonen her, når det gjelder gravide og restriksjoner og den debatten og det opprøret, så er problemet at disse folk har en mentalitet som er annerledes, nei, som er vanskelig å endre. De er vokst opp med andre verdier og andre synspunkt, og for de så er det bare veldig, veldig vanskelig å forstå de behovene dagens generasjon har. Mm.
Øystein Tollefsen, tusen takk for at du var med oss. Det samme til Pernille Gunnes, som er ansvarlig for sosiale medier her i TV 2-nyhetene, og Hans Petter Nygaard Hansen, som er sosiale medier-ekspert.